Ja, jeg står på Tivoliplassen og til med et forferdelig stort udyr her. Så det kom hit, jeg fatter ikke meg. Hva faen har det kommet hit, tror jeg? Det sperrer opp hele veien. Det var skumt. Det var verdens største dyr her. Det er faen ingen liten, ha? Se her, du. Det kan jeg snakke om dyr. Det var Disney. Oi, oi, hvilken kjempe, du. Hvilken kjempe, hæ? Tenk om det var sant det her. Fra virkeligheten. Ja, det var skumt. Det er litt tidlig på dagen ennå, forstår jeg. Tidlig på dagen, ja. Han lever ennå her. Det ser virkelig levende ut her. Jeg er for tidlig ute, forstår jeg. Det er lørdag den 4. oktober 2014. Ja, fin her. Ja, fantastisk. Fantastisk. Oi, oi. Ja. Ja. Ja, det var faen ingen liten, det. Se på det øyet der, du. Det lever alt det der. Og kommer imot meg.